Desert Eagle, Deagle, eller hva enn folk kaller det. Det deiligste våpen å ta headshot med. Bare innrøm det. Alle har drømt om en situasjon som denne. This buy is going to be torn away from them very, very quickly by Titan. Oh my god, Nico gets 3-4! Oh my lungs, I don't believe it! Shox then has just to find one more. The Molly isn't going to touch him. And what on earth has just happened as Deagle is on fire and Shox is going to walk into it as well. Nico is on fire. Det er bare et problem. Det her er realiteten vår. Ok, folkens. Kanskje vi ikke er så dårlige. Kanskje vi klarer å få til et par headshots en gang iblant. Men jeg har lyst til at folk skal frykte oss når de ser digeren. De skal være redde for å bli headshotta. De skal faktisk prefire. De skal være nødt til å prefire. Er det mulig? Kan vi få det til? Ja, hallo, hallo. Jeg er Rob, og som dere sikkert har skjønt, så skal jeg i dag bli en ekte Deagle-meister. Eller, jeg skal i hvert fall prøve. Og det jeg skal gjøre, jeg skal først så skal jeg ta en halvtime med deathmatch. Så skal jeg ta en time med forskjellige aim-øvelser, med Deagle selvfølgelig. Og så skal jeg avslutte med 30 minutter deathmatch igjen. Så til sammen 2 timer så skal jeg intenst prøve å bli mye bedre med Deagle. Og måten jeg har tenkt at det skal måles på, eller som dere skal få se om jeg har blitt bedre eller dårlig på, det er at jeg tar filmer de 10 første, bare helt raw uten editing, 10 første killsa i deathmatch, og de 10 siste på den siste deathmatch-runden. Så kan vi se om jeg har fått bedre aim eller ikke. Det er veldig situasjonsbestemt, så det er ikke sikkert at det viser om jeg faktisk har blitt bedre eller ikke, men jeg skal også ta og gi min siste final thoughts. Altså, jeg skal fortelle hva jeg tror og hvordan jeg føler. Så da er det bare å sette i gang og trene til jeg blir svett. Ok, folkens, da starter 10 kills. Nice start! Ok, men nå vet jeg. Ok, 0 kills so far. Good job, Rob. Traffen. 1. Åh, herregud. Come on. Ingen headshot ennå. Okay. Jeg prøver å treffe hodet, men det går ikke. Altså, det er headshot som er kult, så det er nesten det jeg må prøve på. Hvis ikke, så ser du ikke bra ut i det hele tatt. Come on. Dette begynner å bli pinlig, altså. Det er i hvert fall ikke Deagle-meister det her. Der, headshot! Mitt første! Mange her? 5? 5 til. Jeg har no words. Men greit. Det er det her det blir. 7-3 til. Det er det her jeg har å tilby. Forhåpentligvis så blir det bedre, for jeg har aldri vært noe særlig med Deagle. Headshot igjen, yeah! Litt flaks skal man ha. Litt flaks. Det er min. Oh yeah.
Altså, det her er første gang jeg spiller på gam... Og der var det 10! Da er det hard trening, gutta. Just watch. Folkens, nå er det tid for å se om jeg har blitt bedre. Og jeg vet ikke, jeg er ganske sliten. Rett og slett fordi det tar ekstremt mye energi. Nå har det blitt mørkt ut og greier også. Så ja, nei, vi får se. 10 kills 5 10 kills. Og you'll be the judge. Ok, folkens, da har jeg nettopp startet. Det er 0 kills her. Aha, det lover ikke godt. Da løper jeg der folk ikke er på mappet, for det sannsynligvis spawner meg. Åh, fy fader. Close, det var ikke headshot, men... Jeg føler at litt av trikset med... Litt av trikset med Deagle er egentlig at du må stå og ta corners. Så deathmatch er vanskelig, altså. Ja, men for fuck's sake! Der var den AWP. Han traff meg 3-5. Det er ikke særlig bra, altså. De der tar jeg aldri. Det her er så flott. Ja, så har de AWP da, og står i pit. Det er kule. Skje med AWP, det game her. 5 kills. Ok, jeg kom midt. Jeg kom midt inn i, så nå må jeg fortsette. 5 kills. Jeg tar bare og skipper sånn at du slipper å se den loadingen her. Ok, da er jeg tilbake, folkens.
Og det er fortsatt warm-up, ok. Så jeg har 0-0 sånn som sist. Få håpe at det kommer litt folk inn, ikke bots, for det hadde sugt. Men nå har jeg i hvert fall 0 kills vi kan følge videre på hvordan det var. For det må... Oi, der har vi en headshot, vet du. Ok, nå begynner det å sitte, for det er... Nå er det 4 kills allerede nå. Kommer folk her, det hører jeg. Der har vi 5 kills, og det var 10. Da, folkens, er denne videoen slutt. Takk for at dere så på, og ja, hva skal jeg si om min prestasjon på slutten her? Første 5 killsa var seriøst nesten verre enn når jeg startet. Men jeg følte at jeg kom inn igjen fort. Og jeg tror grunnen til at det ikke gikk så mye bedre er at jeg rett og slett var ganske sliten, fordi 2 timer intensivt med Deagle, altså jeg måtte seriøst ta pause. I hvert fall på en aim practice mappet nummer 2, der det kommer sånne folk som løper rundt meg. Jeg ble så sliten i armen. Jeg måtte pause rett og slett, så ja, hva synes dere? Var det verdt det? Kanskje jeg kan komme med noen innspill senere når jeg har fått testet ut matchmaking. Jeg håper dere likte videoen. Jeg har hatt det veldig gøy med den. Jeg håper at jeg i hvert fall har fått mer skills, selv om jeg kanskje ikke har fått det. Men så håper jeg også at jeg ser dere i neste video. Ha det!